Da skal vi begynne med et helt nytt tema. Og det temaet, det er verdensrommet. Det er det vi skal jobbe med nå de dagene i en uke her. Og da skal vi starte med å ha en liten sånn, vi kaller det brainstorming, eller en liten sånn, finne ut hva er det vi kan om det fra før nå, så skal jeg komme litt i gang med temaet. Vet dere noe som helst om universet eller verdensrommet fra før? Da tar vi Iselin. At det er 8 planeter pluss Pluto, som er en dvergplanet. Kjempefint. Lært deg mye om planeten, ja. Elias? Noen av planetene er Neptun, Jupiter, Uranus, Saturn og Mars. Cecilie ved siden av deg, da? At den galaksen vi bor i er Melkeveien. Flott. Dette er et opplegg som går over 3 dager, hvor vi går fra å starte med førlesing, forberedelse til lesing, til å gå over til nærlesing og skriving til slutt. Målet med dette lese- og skriveopplegget er at elevene skal få læring gjennom forskjellige strategier, og de skal lære om verdensrommet gjennom lesing, lytting og skriving. Universet er uendelig, og det går ikke an til å se slutten på det. Ja, og det at universet er uendelig stort, og alt det annet som dere har sagt her nå, som dere viser at dere kan mye om allerede, men vi skal jobbe mer med det fremover, så at dere skal bli eksperter på området universet. Da skal dere altså skumlese. Dere får igjennom side 14-21 ved hjelp av Bison. Og Bison, det kjenner vi jo til. Det har vi brukt noen ganger før. Skal vi ta en kort repetisjon av hva de sto for da? Marita, husker du hva B-en sto for? Bilde. Bilder, ja, riktig. Morten, husker du hva I-en sto for? Innledning. Bison er en forelesningsstrategi hvor elevene får muligheten til å bli kjent med teksten før de går inn i dybdebånden, hvor de bruker overskrifter, innledninger, bilder, bildetekst, og til å bli kjent med de forskjellige modalitetene og skjønne at alle modalitetene spiller en rolle for å bli kjent med innholdet i teksten. Og så, Alissa, husker du hva N-en stod for da? NB, som er viktige ord. NB, ja, som betyr viktige ord. Helt riktig. Da skal vi altså jobbe med side 14-21 i leseboka deres. Og notere ned viktige stikkord for hvert av disse punktene. Dette arket skal dere altså lime inn i naturfag arbeidsbok. Hvilke figurer er du? Galakse og gass og Mars og sånt. Jeg er galakse, stjerneville, greker, myter, Orion, Serva, Melkeveien, komet, solsystem, Mars, Tellus, Nordlys og gass. Da har vi altså skumlest disse sidene i noen minutter, og da har dere fått ned masse punkter, har jeg sett. Så skal vi ta en liten samling og en liten oppsummering om hva dere har fått ned på disse Bison-punktene. Så starter vi litt øverst her nå. Lena, hva var det bildet av på disse sidene her? Stjernehimmel. Stjernehimmel, ja. Skriver vi det her på bilder. Det var et bilde av en stjernehimmel. Har du et ord, Benjamin? Melkeveien. Melkeveien, hva er det for noe? Vår galakse. Det er vår galakse, ja. Hvorfor har du fått det navnet, tror du? Har du noen fått tanke på det? Nei. Det kan jeg ha fått navnet, fordi det ser på en måte litt ut. Det er masse stjerner, så det blir på en måte en sånn vei, en hvit vei på en måte. Og derfor får jeg navnet Melkeveien. Innlæringen av ord i naturfag og alle fag er viktig for at elevene skal kunne forstå helheten i teksten. Hver gang det dukker opp et ord som eleven ikke forstår, så vil det hemme forståelsen av selve teksten. Og da hemmer det også lesekvaliteten. Og derfor er det viktig at elevene har kontroll på ordene som står i teksten på forhånd, før de går inn og skal lese en hel tekst. Tar vi ett ord til? Ingvild? Myter. Myter, ja.
Vet du hva myter er for noe? Nei. Myter? Er det noen som har lyst til å tenke seg, prøve å forklare seg på hva myter er for noe? Elias, du kan kanskje hjelpe oss med det. Historier som folk fant på i gamle dager. Ja, for å forklare ting, ja. Ja. Ja, riktig. Myter. Historier som folk fant på for å forklare ting, rett og slett. Da har dere jobbet kjempegodt ved den skumlesingen dere har hatt nå, og arbeidet med bison. Det gjorde en kjempebra jobb der. Neste økt i naturfag, så skal vi gå på nærlesing, hvor vi skal lese kapitlet nøyere, og da har dere forberedt dere veldig godt med den jobbingen dere har gjort nå.